spelar om oss. Claes Götarsson från Ulricehamn. Led 6, 39 år idag. Ja, en sån sak. Det er typisk Vasaloppet da, kampen om startposisjoner bakover I ledene er jo, den er ute I 4-tida på morgenen og legger ut synet, så ligger det klart her da, så kommer det 2 timer senere. Er du klar, Lina? Jeg tror det. Synes du å kose deg I løpet? Nei, jeg vet ikke om jeg skal kose meg så lenge. Jeg skal nå forsøke å slide på. Ja, det her blir bra. Ja, det blir jättebra. Svens Petter? Ja, jeg hører. Ja, skjønner du det? Det skal jeg gjøre, jo. Det det skal. Vi får jobbe oss litt. Lykke til, da. Lykke til. Du nervøs, Thomas? Ja, jeg nervøs. Skulle ønske du stod på startstreken selv? Ja, på et vis. Det noe med den... Når du står I elite-ledet her, og det 1 minutt til start, og det, du kjenner liksom det 17 000 bak deg, og du bare kjenner det nervøse trykket. Det en sånn stamping I bakken, og det så mektig. Og det jo bare det eneste skiven du opplever det, da. Det mektig å snu seg bakover da, og se de forhudene av folk som klare for å slippe alle krefter løs. Nei, det kult, og helikopter I lufta. Det skal jeg tenke meg nå, men jeg kjenner jo bare å stå her at den gode følelsen jeg hadde sluppet omtrent her hvor vi står, 50 meter etter start. Anders, nå gjelder det. Nå gjelder det. Dette du trener for dagen. Dette du trener for hele året vel? Ja, det jo litt mer, men det klart, det her en av de største dagene. Det et av de viktigste rennene, så. Herlig. Det blir spennende. Lykke til, da. Takk. Vi på vei til bilen for å dra og gå til første post. Litt synd. Jeg skal gjerne få til meg starten på dette her kaoset her. 17 000 folk som legger av gårde. Her da. Nei. Nå skal din kjære ut og gå om 8 minutter. Å gud, ja. Er du spent? Ja, veldig. Jeg veldig spent. Veldig kvalm. Hvordan det å sende disiplinene sine ut på egen hånd, Thomas? Ja, nei, de jo voksne, men allikevel føles det at de ikke klarer seg selv, da. Til I gårsdagens løpesjekk, og jeg litt usikker på om helt tatt skal komme meg I mål, men nå slutter det å snø og løpekjøret har vært ut på hele natten. Ytterhøtter har forholdsvis gode forhold, det blir noen ytterhøst til Stava. Vet du hva synes du om starten, Thomas? Det går tydeligvis dødsfort. Ja, Petter, han ikke noe tålmodig I dag. Han har hatt lyst til å gå fort. Han gikk jo beinhardt I topplakk, og enda har I selska. Så hvis han føler seg ting, så det jo greit å bare kjøre hardt nå. Drikkeposten klar? Ja, jeg klar, ja. Min oppgave å rope til løperne at nå skal de få drikke. Da kommer de. Herlig! Flaskebytte! Flaskebytte hvis du vil! Flaskebytte, Kjetil! Flaskebytte! Hvordan så det, Thomas? Det bra ut. Det gjør det av og til tidlig løp. Ja. Jeg nervøs. Stoppa! Da vi på plass på vår andre post. Når løpere kommer hit så har de gått nesten 3 mil. Og siste rapport at Anders Høst
er oppe og drar foran Petter Eliassen. Det er stille før stormen her på denne stasjonen. Jeg hører lyden svagt av helikopteret. Det vil si at teten ikke er alt for langt unna. Ja, vi er drikkelanging der oppe, så er vi Thomas Alsgaard som skal stå lenger ned der og sekundere. Og jeg som skal stå her og rope og være engasjert og filme. Kom igjen, gutta! Glimrende, kom igjen! Sånn, det er bare 18 bak nå. Ja. Det er ingen som vil hjelpe til da. Nei. Det er håpløst. Tredje post for vår del. Ja. Hvordan føles det? Jo, bra. Det har gått fint for vår del da, til nå. Ja. Har fått litt drikke til alle som vil ha, stort sett. Det er vår oppgave det. Kan ikke klage på oss enda. Nei. Og løper oss ut til å gjøre jobben de også. Ja da, ser bra ut. Ja, bra. Thomas er nervøs, han står der borte og tripper. Etter vår tredje post var Petter Eliassen oppe og dro fortsatt. Nå har vi forflyttet oss til vår fjerde post. Nå er vi over halvveis i løpet. Drikk om 200! Kom igjen! Kom igjen, Anders! Drikk om 200! Fikk alle drikke, eller? Ja. Herlig. Vi mistet Petter først, men så sto Thomas lenger nede og fikk hit han da. Perfekt. Ja. Kom igjen, Petter! Drikk om 100! Drikk om 100! Kom igjen, Kjetil! Drikk om 100! Kom igjen, Stian! Drikk om 100! Jens Eriksson var vel den første som åkte i svensk, i alle fall, som åkte inn i... Kom igjen, Anders! Drikk om 100 meter! Jens Eriksson som åker for Team Santander, samme som Anders Hagland. Jeg har to, det var mine. Ja. Nå vi løper til bilen for å rekke å være på neste post før løperen er der. Blodslitet nærmer seg slutten, men det vil ikke si at det blir noe lettere for dem. Det er 13 kilometer herfra hvor vi står nå til mål. Og ifølge Thomas Alsgaard så er ikke det noe ferietur. Ja, hvorfor gjør han det? Det er et naturlig spørsmål da, men det er bare, han er avhengig av litt tempo, så... Fordi han er langløpskongen. Skikongen er aldri redd for å jobbe. Se på Stjogo. Alt i tett. Neste stopp. Mål. Tid. Ja, det er det. Nå begynner det å dra seg til, men det er en liten kobbe da. Kan det være en av... Edith, Stian og Aukland har fått luke. Ja, det er ikke godt for nærmene, tror jeg. Det er veldig gøy. Siste mila, og når Aukland i hvert fall klinket til, satt litt press på
Vi I Mora. Målgang I Vasaloppet rett borte der. Stian Holgaard helt oppe I teten og kan ta I med en spurt faktisk. Det cirka 6 kilometer igjen. Det sjukt spennende. Stian god til å spurte. Ja. Men det mange som det, og det handler om hvem som har krefter igjen nå. Signaler høyere inn her på innspåret. Det 112 meter, kommer fram til en liten utforsbakke der 4 kilometer skylten sitter. Og det bruker også å sitte her lite lagningsställe. Hvordan kjentes det underveis? Jättebra I starten för att vara med. Sen hade jag en svacka där mitt på vid Övertsberg. Han var så trött och fick släppa de här som låg 3-4 och det var ganska jobbigt. Skitbra jobbat. Comeback. Ja, superbra. Det gott att ha dig tillbaka alltså. Ja. Det bra. Hvordan var det her, Anders? Nei, det var en nedtur, rett og slett. Jeg skuffet. Det var en seig dag på start. Hadde ikke noe å kjøre med når de andre gikk til, så jeg skuffet. Men jeg må bare gå på og håpe at det blir bedre til Birken. Sats på det. Ja. Du så sprek ut der tidligvis, men? Nei, men vi måtte jo... Sånn som dere var bak, så må vi jo prøve å sette litt fart, hvertfall, så vi må jobbe litt, men det var en tungt vær å gå foran, så Petter Eliassen gjorde en heroisk innsats av å gå så mye på front. Det synd det ikke holdt hele tiden. Ja, det synd det. Må gå og få på deg noe varmt, da. Ja. Kjetil, kan du oppsummere dagens renn? Det bare å bøye seg I støv og alt mulig for Petter Eliassen, altså. Han vinner ikke I dag, men herregud som han går, altså. Det ingen andre som hadde gått sånn som han og vært med så lenge som han. Det helt sjukt. Det blir bare sånn, hva skjer? Det gikk ganske knallhardt ut fra start der. Ja, han gikk veldig fort opp bakken, og så ble det en luke, og så var det en grei gruppe. Da var det Petter som lå foran, og han fikk litt hjelp av Anders, og så lå alle andre villigvis ta opp igjen den større gruppe, for det var ingen som var interessert til å hjelpe til, da. Inkludert meg selv, så jeg skal ikke kaste eder og galler mot alle andre uten å gjøre det mot meg selv heller, da. Men vi lot jo da den gruppa komme opp, da, så det synes vi sånn. De fleste andre lagene var greit også. Men var det et... Gikk han fort opp til Risbergen også, og så... Nei, faen, man gikk fort da. Nei, jeg skjønner ikke. Nei, bare... Dette her en hyllest til Petter, rett og slett. Det ikke noe annet. Jeg vil påstå at du dagens sterkeste mann. Nei, det var ikke. Det var noe 20. Men du har nummer 1
85 kilometer cirka. Nei, det var artig så lenge det var. Det var bra Stian kom på tredje. Det bra det. Ja, synd, synd du ikke fikk noe luke der, det hadde du fortjent. Ja, det litt ikke. Gratulerer Stian. Jo, takk. Var det et jævla godt løp? Ja, det var bra. Litt skuffende akkurat når jeg kom i mål, men de to som var først, de var bedre, så det var en fair fight, og ja, kult. Men du var med i tredgruppa absolutt hele veien i dag? Ja, jeg var det. Det var det mange som var også, da. Men jeg følte meg bra, og skjønte litt at jeg hadde kommet enda opp med en spurt, så da er det bare sånn at jeg skulle gå til det. Men ja, prøver jeg neste år. Herlig, må få på deg noen varme klær. On third place, tredje plats, killen som också har ungdomströjan i Visma Ski Classics, Team Lees Plego, Stian Holdorn!